Hei, jeg heter Per Gunnar Hamnøy, og jeg skal være lærer på linja arbeidslivsfag. På linja arbeidslivsfag så skal du få lov å komme med din interesse, og så skal vi se om vi klarer å finne arbeidsplasser og bedrifter som kan gi deg erfaring og kompetanse, slik at når du begynner på videregående skole, så kan du masse, kanskje mer enn det du skal gå med også. Videre så skal vi på bedriftsbesøk og bli kjent med hva som finnes av bedrifter i nærområdet rundt der skolen ligger. Vi skal ha besøk av forskjellige bedrifter som kan fortelle litt om hva de driver på med, og i det hele tatt, vi skal prøve å gjøre det rustet slik at du blir trygg på hva du vil gjøre etter et år på folkehøyskole. Velkommen!